Takk, president. For Høyre så er likebehandlingen av offentlige og private barnehager helt sentral. Det er et prinsipp vi bør holde fast ved så langt det er mulig, fordi det sikrer den nødvendige forutsigbarheten, både for dem som driver barnehagen, men også for kommunen som betaler for tjenesten. Private barnehager er en ressurs for barna våre. Hver dag går de ansatte på jobb med mål om å gjøre dagen bedre for barna våre. Det gjør de uansett hvem som eier den. Ja, faktisk så skal de møte de samme kravene til kompetanse og kvalitet uansett hvem som eier. De gjør den samme jobben og bør behandles likt i ressurser, men også i krav og forpliktelser. Når man ønsker at de private barnehagene skal være bedre integrert i det kommunale tilbudet, så balanserer man i et krevende landskap. Fordi en av de store verdiene som private barnehager har, er annerledeshet. Det er at de påvirkes av litt andre faktorer enn de kommunale barnehagene. Det er at de som driver dem har litt andre ambisjoner, noen andre ideer, noen andre måter å løse hverdagen sin på. Det kan være ganske trivielle ting som åpningstider. At en privat barnehage har lettere for å styre ressursene sine, sånn at de har åpent i 3 kvarter lenger enn de kommunale. Hvis en kommunal barnehage gjør det samme, så får man med en gang krav om at alle de kommunale barnehagene skal gjøre det. Og hvorfor har ikke vår barnehage det? Den private barnehagen har ofte lettere for å få til sånne ting. Jeg kommer fra Færder kommune, en kommune med nesten 30 000 innbyggere. Der er det én barnehage som har åpent om sommeren, sånn at foreldrene slipper å ha ferie i et gitt ukenummer. Alle de andre barnehagene har feriestengt. Det er en privat barnehage som klarer å levere et sånt tilbud i en kommune med 30 000 innbyggere. Det er en annerledeshet som noen familier i ekstremt krevende situasjoner har bruk for. Det er ikke alle som har besteforeldre, som har venner som kan stille opp, eller som kjenner naboene godt nok til å få til den type ting. Det er noe de private har klart å løse. Jeg sier ikke at det er umulig når man er en kommunal barnehage, men det er krevende. De står for alternative tilbud. Da de private barnehagene kom, så husker jeg fortsatt at jeg var et lite barn og begynte å kjøre forbi et skilt som plutselig dukket opp som sa Ragnhilds gårdsbarnehage. Og jeg ble litt lei meg fordi at jeg allerede hadde gått i barnehagen. Jeg ville gjerne gå der en gang til, fordi der kunne jeg klappe hester, jeg kunne være sammen med ponniene, jeg kunne se på kuene, og de fikk kjøre traktor. Og det tilbudet de representerer for familier som ønsker annerledes ting, for barn som har spesielle interesser, det har verdi. I øykommunen jeg kommer fra, så er det også sånn at vi har barnehager som har båt som fokus, fordi vi bor helt ved sjøen. Noen av de private barnehagene har laget et fantastisk tilbud, der man er kanskje mer ute på øyene egentlig, enn man er hjemme i barnehagen sin. Det mangfoldet må man ta vare på også når man innretter barnehagene annerledes. Og alternativ pedagogikk foregår også i de private barnehagene. De som har en annen filosofi, Montessori-barnehager for eksempel. Matpenger ble nevnt som et eksempel på behov for likebehandling. Både ja og nei. Alle har mulighet, eller skal ha mulighet til å få et godt og sunt måltid i barnehagen. Så er det noen barnehager som har lagt litt mer innsats enn det i andre. Er det nødvendigvis et onde? Så man må samarbeide om hvordan det best kan løses. Jeg opplever, nå skal jeg være raus og nevne at Færder er en Arbeiderpartistyrt kommune, at det statsråden etterlyser er noe man får til i Færder. Det samarbeidet om å sette de samme ambisjonene, stille de samme kravene, møte barna med individuelle behov, fordi man har en god dialog med de private barnehagene. Og det får meg til å tenke at kanskje er kravene som stilles, innretningen på dem, viktigere enn at man går bort fra å likebehandle dem i finansiering. Jeg vil trekke fram et siste eksempel fra kommunen jeg bor i. Vi har brukt penger på spesialpedagoger i alle barnehager. Det har gjort at henvisningene til PPT i grunnskolen har gått dramatisk ned. Det er man tverrpolitisk enige om at er en riktig satsing og godt brukte midler. Det er midler godt brukt i barnehagen. Å kjøpe private barnehager for å gjøre dem kommunale er ikke godt brukte penger på kommunale tjenester. Så vi må hegne om tilbudet, og vi må hegne om annerledesheten, fordi de tilbyr barna noe de setter pris på, og noe foreldrene verdsetter i sin hverdag. Så alle barnehager har verdi, og de kommunale og private skal levere det samme tilbudet og møtes med de samme kravene.